Ja, da var det kjekt å være tilbake på Hødvoll igjen og spille kamp, eller lede kamp. Så fikk vi oss en god opplevelse i dag. Masse unge gutter som fikk prøve seg mot andre divisjonsmotstand. Og spilte en kjempegod andre omgang der vi vinner 2-0 andre omgangen og spiller 2-2 totalt. Så, og i dag ga ikke vi vekk gratis mål imot heller. Så da har vi lært noe denne veka her, i kampene mot Flora og Hødd. Så da er jeg fornøyd som trener akkurat nå.